er Marte Thomassen, en debutant som står i så blir det klapp opp opp med en gang. Ai, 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 Marte, der var du uheldig. Det var en såpass ledelse på det hele. Ja, altså han blir for stor der. Øyet der kommer til å få en tredjeplass. Det hardt presset i øyeblikket. Det nok så hardt presset også. Ja. Og så gjør han inn i alternativ. Får en sånn ekstra sleng der. Det var bare fire biler der faktisk. Da gikk ikke noen stå med. Skal vi se, og så blir det trangt. Ja, det blir trangt som bare det borti der. Ai, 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 ai. I tøffeste taget ble det. Marius med den røde Volvoen er ikke, ja, lå bra an, men ble presset ned til tredje, men er plutselig på en andre. Da en går på tverren inn i alternativspor og blir stående. Stater mye på det. Ja, så tøft. Ja, det drar seg, det løsner, det løsner. Ytterspor og lurte hele gjengen. En blir stående der også. Asbjørn Hermansen i en Honda Rendalen. Yeah.
Vi ser Mazda. Det är Opel Eggevold. Där går starten. Så är det Malin Veidal också som är med där. Och där blir det tufft. En blir stående. Jimmy Johansson håller bak. Men han skal inn av jokeren, det er da avgjørelsen kommer. Det er da avgjørelsen kommer, og det er en ny mann opp i tet her nå. Det blir fett av gården. Ja, her blir det kalemmer! Oi! Det ble dramatikk, så du holdt i bøtter og spann. Ai. Ja, sånn kan det gå. Der släpper fett av gården. Ja, her blir det kalemmer! Oi! Det ble dramatikk, så du holdt i bøtter og spann. Ai. Ja. Her vann er i tetan. Ja. Kjenner deg ikke, men du skal ikke kaste hjelpen i bilen. Det er Thank you.
Da er vi klare igjen. Da har vi fått fergen. Da er vi inn for oss. Da er vi klare.
Den som tar det lengste strået, blir den norske som får jager på vei. Thank you.
tur. Det måste vara 2016 av namnet. Det har ni varit igenom och nu ska vi klara den bästa. Det ja, det ska vi. Thank you.
Da vi ready to race! Tour de Motorsport 2016, siste finale. Og det for noen som står der nede med